Hei, hei. I den Excel-boka her så har vi to faner, en med ansatte og en med antall ansatte, som skal finne ut av hvor mange ansatte har vi til enhver tid. Så da har vi avdeling og funksjon, som jeg har trukket ut her. Og så har vi startdato og en eventuell sluttdato. Så hvis jeg bruker summer produkt her, med produkt, tab. Og så sier jeg at det første vi skal sjekke, det er jo fra administrasjonen i den fanen her. Så kan vi ta de 100 første radene, og så må jeg låse dette her da. Sånn. Og så er det viktig med parenteser i summer produkt. Og den skal være lik administrasjon, og så skal jeg jo dra den her til høyre etterpå. Da må jeg trykke litt F4 her, sånn at jeg låser kolonna. Så det er den første betingelsen. Den skal høre til denne avdelingen. Og produkt, gange. Og så er det neste kravet at funksjonen, ta 101 her også da. Låse den, og låse den. Og den skal da være lik B2. Tror jeg skal bare skrive her. Da har jeg låst den til B-kolonna. Så hvis vi nå trykker Enter her, så får vi fram at det er en stykk som tilhører administrasjon og regnskap. Og så er det to på HR, og det ser vi her at det stemmer. Det jeg ikke har gjort er jo å knytte dette her til en startdato. Og da må vi jo ta og finne ut om den startdatoen som står i B-kolonna, om den er mindre enn det som står her oppe. Hvis den er større, så har vi den med på lag. Så da må vi gange mer, og setter det i en parentes her, og så sier vi at det som står i B-kolonna her, låse den også, for dette her skal jo stå fast, det er jo samme område vi skal undersøke hele tiden. Så skal den være større, mindre enn C1. Og der skal raden være fast, mens kolonna skal variere. Så da blir det $C1 når vi drar den her sideveis etterpå. Da skal vi ha med startdatoen. Der har vi den, ja. For kroken på regnskap skal ikke starte før 30.6. 30.6. Ja, det kunne jeg godt tenke meg at det funket. Det gjør ikke, vet du. Nei, det er jo gærent. Shit, shit, shit. Nei. Lik C1, det skal ikke være det. Det skal være mindre. Og da, se der virker han ute. Starter 30.6, så regnskapsmedarbeideren har vi med oss i juli i 24. Ok, den er god. Så kommer det som er litt klurigt. Og det er jo at vi skal ha med oss de ansatte som har sluttet. Og da må vi gange mer. Og der må vi ha med, da starter jeg med to parenteser her, for det er en, her kommer vi til eller.
Ja, kanskje vi bare skal illustrere. Nei, vi skal ikke det. For det vi må sjekke, det er at C-området her, der er det to betingelser. Og det ene er at hvis C2 til C1 igjen, må jeg holde orden på sysakene mine her. C2 til C, den kan enten være lik null, fordi datoer er jo heltall i Excel. Og en tom celle i Excel er null. Og null som dato, det er den første dagen i januar i år 1900. Så hvis vi ikke tar høyde for det, så vil det fremstå som samtlige har slutta faktisk før de har begynt. Så det som vi tar høyde for her, det er at den sluttdatoen, den kan være null eller skal vi se, lik null. Og så kan vi legge på en eller her, og pluss er eller i summert produkt. Enten eller. Så kan det samme området. Ops. Oi, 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 oi. Der bomma jeg litt. Skal vi se. C2 til C101 skal det være. Den skal være større enn C1. Fordi hvis sluttdatoen er større enn den datoen vi opererer med her, så har vi den fortsatt med på laget. Og da skal det være C dollar 1 her også. F4, F4, C dollar 1. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ser riktig ut. Og skummelt. Ja. Så kan vi jo dra med oss den litt nedover. Og litt bortover. Ja, den trenger vi. Skal vi se. Og det jeg leter etter er ja. For her så går vi fra 2 til 1, så her er det en som har slutta. Og det er på marketing, som slutter da 31.10.24. Nå funker dette nesten. Og det ser vi hvis jeg drar den nedover nå. Så blant de 100 radene som vi undersøker, så er det jo 60 som er tomme. Og når formelen da kikker på null på avdeling og null på funksjon, så er det 60 stykker. Og det er ikke så veldig interessant å ha med. Så vi må legge til en liten greie her. Nå trenger vi ikke den der andre. Sånn omtrent. Og da putter jeg på en hvis i starten her. Hvis A2 lik null, så skal formelresultatet være null. Hvis ikke, så skal det være summert produkt. Og da må jeg passe på her òg at vi på alle kolonnene bortover fortsatt sammenligner mot A-kolonnen, mens radene de nedover de skal variere. Det er en parentes slutt her nå. Så skal vi kunne dra den ned hit. Og da blir de null. Så kan jeg dra den her utover her. Så da har vi gjort jobben. Så hele greia, eller i summert produkt, da døtter vi på plusstegnet. Viktig med disse parentesene for å holde de forskjellige formlene fra hverandre, hva som skal ganges med hva. Det er gøy. Da, jeg har ikke noe mer igjen. Det blir bare som tomprat.
Ok, ha det bra.